Så til de rekordhøye tallene på æreskriminalitet. For som NRK meldte i går, ble det altså ny rekord hos kompetanseteamet for negativ sosial kontroll og æresrelatert vold i fjor. 1137 saker. Og i NRK Brennpunkts nye serie Ære har vi fått flere eksempler, blant annet historien om en 14 år gammel jente som fikk tur til Irak, sponset av barnevernet, og kom tilbake giftet bort og gravid. Tove Brusgaard, fungerende divisjonsdirektør i Bufdir, ansvarlig for kompetanseteamet. Hvordan leser dere denne økningen? Altså, det er viktig å si at saker til kompetanseteamet sier ikke noe direkte om omfang av denne problematikken. Dette er saker hvor hjelpeapparatet og noen enkeltpersoner henvender seg til teamet for veiledning og råd i saker. Og vi tror jo da at når henvendelser til teamet øker, så handler det om at teamet er blitt mer kjent, den veiledningsfunksjonen er blitt mer kjent, og at tjenestene ikke minst har fått noe mer kompetanse i å kunne avdekke saker og dermed vurdere om de trenger noe hjelp. Mm. Så der en del kanskje kvepper til å høre om en stor økning, så sier du egentlig at dette er på et vis gode nyheter? Vi er egentlig glad for det, for vi tror at det betyr at flere kan få god hjelp fra tjenestene der ute. Så er en ting å si fra om noe som har skjedd, og så er det oppfølgingen og videre forhold til egen familie. For det er vel så vanskelig veien etterpå som det å si fra. Ja, altså det å si fra og få hjelp, det er en lang prosess for alle voldsutsatte. Altså vold i nære relasjoner er vanskelig. Voldsutsatte ønsker jo ofte å få slutt på volden, og få mulighet til å leve et eget liv, trygt og godt. Men de ønsker ikke nødvendigvis å bryte med familien, og i saker med æresrelatert vold, så er jo et av kjennetegnene at det kan være slik at volden utøves av et kollektiv, av flere i familien, og de voldsutsatte kan sitte igjen uten noe særlig nettverk dersom de bryter med familien sin. Så det er krevende for de utsatte. Og også bli da presset til kanskje å trekke en anmeldelse eller trekke en forklaring? Det kan skje, og så er det jo ikke sånn at alle vil anmelde heller. Det kan hende de ser på det som en litt sånn spiker i kista på muligheten for å opprettholde eller gjenopprette en relasjon med familien på et senere tidspunkt. Og så er det også slik at for noen utsatte så kan det å anmelde gjøre situasjonen farligere. Kort til slutt, Brusgaard, hvem er det som typisk utsettes for den typen for, som æresrelatert vold som vi har sett noe av her, i den grad det går an å si noe generelt om? Altså, kompetanseteamet har jo da fått henvendelser i mange saker, og i de sakene så er det bakgrunner fra 55 ulike land, inkludert etnisk norske, altså norskfødte, født av norskfødte foreldre. Så her er det en bred målgruppe. Det er mange. Da sier jeg takk til deg, og så skal vi ta en politisk runde. 1137 saker i fjor. Syria toppet statistikken. Deretter følger Irak, Pakistan og Somalia. Og barne- og familieminister Kjersti Toppe fra Senterpartiet. Mange spør seg jo, etter så mange år med innvandring, både fra disse landene og andre, hvorfor ikke vi klarer å stoppe det? Nei, det er veldig ille at det fremdeles er barn, unge i Norge som opplever det verste egentlig du kan oppleve, nemlig at din egen familie ikke vil deg vel, og lever veldig utrygt og blir utsatt for vold og eventuelt drap, ikke sant? Så dette er et kjempeviktig felt. Så er det jo slik at det finnes, og vi gjør jo det mange tjeneste. Det er kompetanse, men vi gjør jo ikke nok. Nå har jo regjeringen nylig fremmet en opptrappingsplan mot vold og overgrep, der æresrelatert vold og negativ sosial kontroll er noe av innsatsområdene. Og vi har prioritert i budsjettet for i år mer midler. Og det er kompetanseteamet som er veldig viktig. Det gjør jo en god jobb og må også bli videreutviklet. Og vi har også midler til sånne botiltak for de som blir utsatt, og mangfoldsrådgivere også er et viktig satsingsområde. Men alt dette skjer jo når den æresrelaterte volden har skjedd. Kan man være bedre på det preventive? Absolutt, og det tenker jeg er veldig viktig, at vi får ut
ja, både visshet om at altså, folk som bor i Norge må følge norsk lov, og dette er ikke lov i Norge, og vi må være veldig knalltydelige på det. Og så må vi også få ut den kunnskapen i de miljøene, og det er det jo også mange, altså opptattingsplanen er tydelig på det, altså dette med kompetanse og kunnskap er jo en del også av satsingsområdene nå. Men at vi må gjøre mer, det vil jeg være tydelig på. Ja, det skal vi være. Det skal vi gjøre. Mari Holm Lønseth, stortingsrepresentant fra Høyre, dere sier at dere vil ha en full granskning etter avsløringer blant annet i Aftenposten og her i NRKs Brennpunkt, men hvem eller hva skal granskes? Egentlig så mener vi at vi må ha en fullstendig granskning av alt som handler om hvordan vi har håndtert æresvold frem til nå. Fordi det som Kjersti Toppe går gjennom de siste årene, er det iverksatt mange tiltak. Det er 24 år siden vi fikk den første handlingsplanen mot tvangsekteskap i Norge. Men likevel så ser vi de her svært alvorlige og ganske omfattende sakene. Og vi ser også at regelverket tydeligvis ikke, det klarer ikke å sørge for at noen blir dømt. Ta for eksempel politiet. Politiet anslår at det er 1000 mennesker de siste årene som har vært i farezonen for å bli tvangsgifta. Det er bare ett av de tilfellene som er stilt for retten, og absolutt ingen er dømt for det. Og det viser at vi antagelig også trenger et regelverk som er tydeligere, men vi trenger også på en bedre måte å komme inn i de miljøene, rett og slett for å knuse opp i det kontrollregimet som veldig mange, altså alt for mange unge, særlig med minoritetsbakgrunn, særlig jenter, opplever. Så vi vil egentlig snu hver en stein for å klare å finne de nye tiltakene som gjør at vi også kan forebygge og avverge der på en mye bedre måte enn hva vi klarer å gjøre i dag. Men Toppe, kan vi granske og utrede oss frem til en stans for arbeidskriminalitet? Det, om vi skal ha en granskingskommisjon og sette ned et utvalg som skal jobbe i en del år og sånt for å se på det her, det er faktisk som vi ikke vet, vi har ikke tatt stilling til, men dersom vi skal gjøre det, så må det jo fokus være på forebygging, oppdraging og den biten. Så gjør vi jo, altså det blir også utredet nå et lovutvalg som er i gang, som skal levere sin rapport til våren, som nettopp ser på rammene, de rettslige rammene, hvordan vi kan sikre rettsvernet bedre, og hvordan straffutmåling kan skjerpes, blant annet at dette med æresmotiv skal bli vektlagt sterkere. Så der får vi forhåpentligvis gode tilrådinger på. Så det skjer jo også mye. Så skal jo, har vi varslet at vi skal fremme en ny handlingsplan, altså ikke et stort nytt utvalg, men i hvert fall en handlingsplan som skal komme i 25, som skal være til 28. Der kan vi få inn også gode nye satsingsområder for å bli enda bedre på både forebygging og oppfølging. Men Lønseth, både Unge Høyre-leder Ola Svenneby og Fremskrittspartiet er også opptatt av å si at dette handler vel så mye om utbredt berøringsangst hos politikere gjennom mange år. Er du enig i det? Nei, det er klart at det her også har en sammenheng med innvandring og dårlig integrering. Så det er jo selvfølgelig at for å klare å løse det problemet, må vi ta tak i kjernen av det, og det handler om å sikre bedre integrering. Det å sikre at mennesker har respekt for hvilke regler det er som gjelder i Norge. Det at alle som bor her har rett til å leve fri og selvstendige liv. At tvangsekteskap og æreskriminalitet, det er ord som ikke hører hjemme i norsk kultur. Så det er klart at det er viktig at vi er tydelige på det, men det er viktig også at vi fremover nå gjør det vi kan for å hjelpe dem som står i en situasjon her. Mange av dem som blir utsatt for det her har kanskje foreldre som har lang botid i Norge, som er i jobb, som snakker norsk, men som likevel fører videre et kontrollregime som vi ikke kan akseptere. Og da er det vel og bra med lovutvalg. Det var det Solberg-regjeringen som satt ned. Det er bra med en ny handlingsplan. Den gleder jeg meg til å jobbe med. Men jeg tror at vi også er nødt til å tørre å stille oss spørsmålene om vi har håndtert det her bra nok nå, om det heller da også skal ha en sånn helhetlig granskning. Hadia Tajik var positiv til det i dag tidlig fra Arbeiderpartiet. Jeg ville håpe at også Senterpartiet kunne ha varslet nå, at de var positiv til det, sånn at vi kunne ha kommet raskt i gang.
Mm. Ja da, jeg synes det er veldig mange gode forslag og tanker som kommer fra Høyre, og vi er jo opptatt av at vi sammen kan se hva vi kan gjøre bedre, så jeg har alldeles ikke avvist et lovutvalg, men, eller en granskingskommisjon, men jeg er også opptatt av at vi må gjøre noe her og nå, og ikke vente på et sånn men det trenger vi et oppgjør med gammel berøringsangst? Ja, det er jeg helt enig i, og det kan godt være en slikt granskingskommisjon vil gjøre at vi blir, ja, kan gå inn i det. Så det er jeg positivt til. Men vi må også fokuset i en sånn gransking må være hvordan vi kan forebygge det, og hvordan vi kan bli kvitt den berøringsangsten. Så er jo også dette her, det er jo også komplisert. Altså, det er jo ikke helt enkelt, for det er jo barn da, ikke sant, som ikke tør å gå mot sine foreldre, sant? Så det er jo, hvordan skal vi klare å trygge de ungene til å gi beskjed? Det er noe som også de som jobber nærmest barn og unge sikkert har en del tanker om i dag, som nødvendigvis ikke en stor ny granskingskommisjon kan gi oss de beste svarene på. Men begge deler. Til slutt, Lønseth, det er mange, mange familier, det er mange enkeltindivider det gjelder. Det handler først og fremst om å få nådd ut der, og det har vi sett i helt andre saker, og ikke alltid er så lett. Nei, og jeg tror vi er nødt til å gjøre enda mer for å nå ut. Vi er nødt til å sørge for at skolene har bedre kompetanse på det i hele landet, at barnevernet blir bedre, men ikke minst så tror jeg også at vi er nødt til å sørge for at politiet får flere ressurser til å både bygge opp kompetansen sin og til å klare å kunne ettergå og få dømt dem som begår denne formen for veldig alvorlig kriminalitet. Dessverre så har vi jo sett at politiet de siste par årene har fått færre ansatte, politiansatte. Det mener jeg at det er en trend som heller burde snu, sånn at man også kan både få dømt og etterforska denne formen for kriminalitet. Det ble nikket i studio, men jeg må bryte av, vi skal rekke en sak til. Kjersti Toppe, barne- og familieminister fra Senterpartiet, og Mari Holm Lønseth, stortingsrepresentant fra Høyre.